Heia David! Kom igjen! Bra jobba, gutter! Det 12 opp, 13 opp, kom igjen! Kom igjen, Iver, dette bra! Dette godt jobba, Iver! Du har luke bakover, Iver! Dette bra! Kom igjen, Amund! Her kan du gjøre ting over kulen! Kom igjen, inn på stadion! Sitt tilbake nå! Kjør på!